Hei, jeg er Martin, daglig leder i Eiva Safex. Nå er vi på besøk hos Ulmatec Pyro på Møre. En kunde som faktisk er en av de ledende i verden for å konvertere energi fra eksos på alle typer fartøyer til oppvarming av varmtvann opp til 95 grader. Leverer til alle typer bedrifter og virksomheter i inn- og utland. Kunden hadde et anlegg fra oss som vi leverte for 13 år siden, som han valgte å erstatte med et nytt anlegg. Det gamle anlegget har vi da levert til en annen kunde, installert på en utenlandsk installasjon. Denne maskinen inneholder faktisk alle de tekniske fordelene som moderne skjæreanlegg kan ha. Det er selvfølgelig basert på den nye Expert 300-teknologien, som gir lavere driftskostnader, bedre snittkvaliteter og lengre levetid på delene. Anlegget er selvfølgelig den mest avanserte gasskonsollen, som gjør at de kan skjære alle typer materialer. I tillegg så er det da installert en rørskjærer ved siden av maskinen, som gjør at de kan også skjære rør. Maskinen har selvfølgelig roterende hode, og det snakker vi om generasjon 7. Microsoft har vært ledende i verden på det. Og i tillegg så har de utviklet patentert et kalibreringshode, som gjør at du til enhver tid kan gå inn, kalibrere skjærehodet og se at du har den ønskede vinkel, i motsetning til å gjøre dette med manuell korrigering. I tillegg så valgte kunden å gå for lasermerking, som selvfølgelig er det siste teknologi, som gjør at de kan merke da alle typer materialer med QR eller logoer og hva de måtte ønske på den delen, og gjør at lagerstyring, materialstyring blir mye lettere. Dette anlegget innehar også automatisk smøreanlegg som sådan. I tillegg så valgte kunden å gå for et bord med automatisk utmating av slagg. Og det er jo etter min oppfatning den rette veien å gå, for da vil jo både dette HMS-delen blir mye bedre, og man sparer nedetid på anlegget og kommer raskt videre. Og i tillegg så er det selvfølgelig installert et meget avansert avsursystem fra Kemper i Tyskland. Maskinen fra Microsoft, også den kraftigste modellen, MG-modellen, veldig stabil sådan, som vi har levert flere anlegg her i Norge. Hei, jeg heter Alexander. Jeg jobber i Eiva Safex. I dag har jeg med meg Henrik her, som er ansatt i Ulmatec Pyro, som CNC-operatør på den skjæremaskinen her. I dag tenkte vi å ta en liten gjennomgang på skjærehode, forbruksdeler, viktigheten av renhold og montering-demontering av forbruksdeler. Når vi nå skal gå i gang med å demontere forbruksdelene, så er det viktig å ha et rent og ryddig arbeidsmiljø, fritt for støv og smuss. Først demonterer vi outer retaining cap, og da følger av og til shielden med. Så er det inner retaining cap. Så er det nozzle, og her trenger vi et spesialverktøy. Der følte også swirl-ringen med. Og her har vi elektroden. I senter av skjærehodet finner vi også cooling-tuben. Når du bytter forbruksdeler, så skal alle nye forbruksdeler settes inn med silikon. Det er spesialsilikon fra produsent. Smør litt på pekefinger og tommel, og drar det forsiktig over O-ringene. Det skal ikke være tørk bort overflødig silikon. Når du monterer en brukt swirl-ring, så må den inspiseres for sprekker. Om du finner noe, så skal den byttes. Den så grei ut. Da monterer vi den i nozzle. Monterer swirl-ring og nozzle i receptacle. Så monterer vi inner retaining cap.
Shielden monteres på toppen av inner retaining cap. Til slutt skrus outer retaining cap på plass. Da er det montert igjen. Den gamle skjæremaskinen vår den var nå blitt 13 år og klar for utbytting. Og så gikk derfor i dialog med Eiva Safex om å kjøpe en ny en. Vi valgte å kjøpe en maskin med veldig mange funksjoner integrert, og det er for å gi oss fleksibilitet i produksjonen. Det med å ha et 5-akse-hode, det gjør at vi får mulighet til å fuge platene direkte, og det gir stor besparelse. Da slipper vi en operasjon med å kjøre fuging etter de er ferdig, og ser at det også gir oss bedre kvalitet på høla og på hjørnet og på kuttefugene generelt. Når det gjelder rørskjæringa, så er det en veldig stor fordel, fordi vi slipper å kjøpe inn rør på utsida i store batcher. Nå smikker vi et rør inn i tjoksen på skjæremaskinen og skjærer ut de bitene vi skal ha, og viderefører det rett i produksjon. Det gir lite lagerplass, og det gir stor fleksibilitet i forhold til å få ned ledetida på produktene gjennom fabrikken. Når det gjelder laserhodet som er på maskinen, så er det på grunn av at vi er veldig stor etterspørsel fra klasseselskapene, at de ønsker videreføring av sertifikatnummer på alle platebiter. Samtidig så det gir oss veldig god sporbarhet på alle delene, som gjør det enkelt for operatørene å detektere delene når de skal sette sammen produktene våre i henhold til tegning. Maskinen er også utstyrt med et sleggerbord, så det betyr at vi kan tømme sporene automatisk og bare kjøre en sekvens, og da skubber vi ut alle slagget og platebitene som ligger i bunnen av bordet, som gjør at vi tømmer bordet kanskje på 30 minutter, mot at vi brukte kanskje en lang dag, på 8 til 10 timer før. Også en stor besparelse og gir mye oppetid på maskinen. Selv om dette her var en veldig kompleks leveranse, så gikk egentlig installasjonen veldig smertefritt. Vi hadde litt små innkjøringsproblem, men ikke verre enn at det var håndterbart, og vi har egentlig hatt skjæring på maskinen fra dag 1. Så det er vi veldig fornøyd med.